Og jeg hørte fire røygarnir av sommerfestivalen i munn til undanfærenar, valgte å legge Tjaldingarplássið og hjertanun av festivaløkinum. Ein løydle bygd var røst vi Agersmarsk, og Bridger Shanton var utnevntur borgarstjóri. Det gikk ikke helt fram ur, vil jeg si, ja. Men nu må sjálfa gestirnir som dømme meg rundt her. Ja. Vi tar bare hårst positivt fra dem som bygger vi her. Og her bygger familier, bygger erva mot Vøtlenån. Vi ser en liten gyring, så jeg kan ja, ikke eldre, men tilkommen ved Vøtlenån. Og i hele spørsmålet, her er det ung. Det unge er ganske farsyninger, men hinner i ensyn. Det er det som er det aller stortligste, og det er, som man sier, synergien uges ned, at det er ung og kommer, alt dette sammen. Folk tager hensyn til hverandre, til å nøyes deg, og til å doa deg. Det er det du har fremgjort her vel. Men selv om man det mest ung, jeg vil si teenager, og jeg helt oppe 30 år som bygger her, det er rar hona, så jeg vil si. Tjattnan det størst tibetelt her med her man kan kjøpe bøyla drøtjevører og bøyla mat, dikta gama mat, og det som man hører til. Og så det et annet telt sett opp her i forskjellige events. Akkurat nå det kommer trutje frølager i Klaksvik, det øyla fittar og stottligar og gleder. Og så kan man sätta sig här och så inte man bara kan man vill. Onkel klippte i händerna kambodjar, onkel blev lite över. Och jag vet som onkel dronker för farva vipper. Och till en sort, man pruttar om frys och till öjlig hon av det. Det är mest som ett event. Och ägst är en picka lite paddler här som onkel kan uttrappa. Det är hotfra. Færa folk av festival heldt du fyrir det sosiala, eller det fyrir å oppleva større navn? Nei, jeg vil påstå at 2-3 færa fyrir det sosiala, og til 5% som som nødsone og leidstand, det færa fyrir at tånlegen er det aller viktigste. Det det sosiala som betyr aller mest, og selv om det tånlegen som drever, men det andre som bare sier at jeg færa fyrir tånlegen, det trykker jeg ikke på.